Yes, da vi klare på location Skøyen, hvor vi har fått opp 6 hjertestartere. Kan dere forklare litt om prosjektet? Yes, Hjerte 24/7 et ideelt selskap der hvor formålet å få alle gårdeiere og eiendomsbesittere til å installere hjertestartere utenpå næringsbygg. Og grunnen til dette her fordi at normal åpningstid ofte mellom 8 til 4. Forskning viser at sjansen for å overleve ved hjertestans øker betydelig hvis man får tatt i bruk en hjertestarter innen 3 minutter. Vi får dekket hele området med en avstand på 90 sekunder mellom hver starter. Alle hjertestartere også koblet opp imot 113 og hjertestartregisteret. Nå trenger vi at flere gårdeiere også blir med i Hjerte 24/7. Vi skal ikke bare dekke Skøyen, vi skal dekke hele Oslo og deretter hele landet.